Men du skal ikke være med fra starten, skal du? Jeg pleier å legge an en liten. Ok. 1, 2, 3, 4. Den i 2010 handler i selvforsvar var den første plata jeg gjorde på norsk. Og det var de første, 11 sangene jeg skrev på norsk noensinne. Så det føltes som å begynne helt på nytt. Og jeg bodde i Danmark, hadde bodd der i 5 år. Da jeg flyttet hjem igjen. Da var jeg kanskje midt i opphold eller så. Og hadde plutselig en trang til å skrive på norsk. Men det var veldig, føltes veldig fremmed, ironisk nok. Så det tok litt tid å
vende seg til å snakke sånn som man synger. Nei, synge sånn som man snakker. Så det har blitt... mens etter hvert som jeg har liksom opplevd noen ting, jeg har fått barn og skilsmisse og flyttet til Norge og bla bla, sånne liksom store ting da. Som jeg på et eller annet tidspunkt begynte å føle at det var meningsfylt å skrive tekster om. Jeg hadde en trang tidligere til å liksom pakke ting inn og si det på en kul måte og sånne ting. Men nå balanserer jeg veldig mye mer på sånn grensen mellom banalt og direkte. Da, sånn at jeg har lyst å si, på en måte si ting rett ut. Og det en, både en personlig utvikling som også har satt spor i tekstene. Da. Og musikalsk har det jo vært en... Ja, helt en annen reise men jeg legger mye vekt på det tekstlige så det det kanskje mest interessant å snakke om på en måte du har slappet av trodde at du visste hvem jeg var plutselig så kommer jeg og en annen en som er fjern og rar og ikke liker deg så godt lenger og jeg forstår at du må tro det noe alvorlig galt at jeg har fått en depresjon eller møtt en annen faktisk litt I tvil om hva du synes var verst for selv om jeg kjenner deg og du kjenner meg så godt som noen kan kjenne en annen så det ingen garanti for at vi eksperter I hverandres reaksjonsmønstre For du kjenner meg, og jeg kjenner deg Så godt som noen kan kjenne en annen Men det ingen garanti For at vi eksperter I hverandre